Ja, vi begynte jo å undersøke, og hun sa ja. Men så måtte vi jo få med klokker, og så måtte vi organist og så forskjellig. Så vi måtte jo spørre, og da lov om å bruke kirken også, som presten da gjør. Ja, og så var jo hun, må huske på at hun og presten kunne da redegjøre for kirkemøtets gang og hvordan det lå an. For jeg sa, hvis vi skal da gjøre det og prøve å være de første, så må vi vite at det er ikke bare å sette i gang et bryllup, og så går det ikke igjennom. Men den uvissheten måtte vi jo leve med, men det lå jo i kortene i og med at møtet tidligere hadde på en måte godkjent. Så det var det siste. Så vi var ganske sikre på at det kom til å bli, men 100% var vi jo ikke før den 30. Nei, fordi at det var kirkemøtet hadde da vedtatt det året før, og så var det ute på høring. Riktig. Riktig. Og så skulle det stemmes. Og så skulle det stemmes da, 30. Ja, det var dagen, altså den dagen før. Dagen før, ja. Og da også tredde den i kraft fra 1. februar. 1. februar, ja. Så 00. 00. Ja. Så, vi hadde jo varslet alle vi kjente at det kunne komme til å bli en tur for dem til de som orket å stå på natten til kirken. Så vi, sånn sett var vi forberedt, men vi kunne jo ikke ta det helt ut før. Men det var mange som sa nei, de orket ikke å stå opp midt på natten og reise helt, det er halvannen time å kjøre. Ja. Men vi leide jo buss også, som vi sa, men nei da. Så tredde vi først i mennesket, trodde vi. Og så ble det full kirke. Men altså, og så ble det jo et ja, ja. Altså fra kirkemøtet. Og dere kunne gjennomføre, kan dere ta oss litt gjennom seremonien og det dere husker derfra? Hvordan det var og hvordan det var lagt opp? Det ble vel et veldig... Jeg tror det er to dager som nesten er sånn, gikk litt hurra med rundt for å se det pent. Det gikk jo litt i full fart det å var, få alt på plass for vår del. Og så. De ringte fra kirkemøtet og sa det har gått igjennom. Mm. Og du ringte på jobben til meg og sa at det har gått igjennom, jeg stod på jobben. Og jeg jublet, og så gikk det ikke mer enn et kvarter, 20 minutter, så ringte Dagsrevyen. For det er hun fra kirkemøtet som hun hadde leder, ringt. Hun hadde jo spurt om hun kunne få lov å fortelle det til media. Og det sa vi jo ja til. Og da tenkte vi at det er jo hyggelig, for da kommer det kanskje en fotograf eller noe sånt. Vi ante ikke hva det skulle forløse. Det er virkelig sant. Det er ingen som tror at vi ikke visste det, men nei, det kunne vi jo ikke skjønne egentlig at det skulle bli. Nei, da ble det mye, og jeg stod på jobben og hadde mye å gjøre, og så fikk jeg ikke avløsning. Det var ingen som kom og tok siste vakten. Og han kom ned, og vi skulle være i Dagsrevyen senest klokka 6, hadde vi fått beskjed om. Og jeg står for jobben fremdeles kvart på 6, og tenker jeg går. Men så kom sjefen og så overtok litt, så skulle de få tak i noen, og så løp vi. Og da, når vi kom ut derifra etter Dagsrevyen, da tok det løs på telefonene. Til og med en som... Jeg tar til slutt en telefon, jeg så en ringte, den gir seg ikke. Og så tar jeg den, og han hadde jeg jobbet sammen med i 1965. Og jeg hadde jo ikke snakket med han, så han spurte, kjenner du meg igjen? Jeg sa, jeg hører stemmen, er noe kjent med, men vet ikke hvem. Min kone og jeg, vi sitter og gråter, det er så fantastisk, ikke sant? Og så sier hun, jo, nå vet jeg hva du heter, sa jeg navnet hans. Herregud, hva du husker, ja da. Jeg ble litt rørt, og så ser du på mobilen, det, jeg tenkte jeg skulle svare, men det går ikke. Det var bare å glemme for plutselig. Så. Og da tok det helt av, og da... kokte det, og vi var oppe neste dag tidlig om morgenen og skulle få ordne med, ja, med blomster. Vi skulle ordne alt som vi ikke hadde fått lov å ordne med forhånd, for vi visste ikke om det ble noe av. Så da var det å kjøre rundt, og så skulle jeg handle blomster, og bare innom 6 blomsterbutikker for å finne tak i nok hvite roser, for det er ingen som hadde omtrent. Så det ødela liksom hele dagen. Jeg tenkte jeg skulle være tidlig der oppe i kirken og både lage mat og pynte både inne i kirken og ute og litt inne i det gamle skolehuset som de har laget om som selskapslokale. Så de skulle få seg et glass alle sammen der på natten. Men jeg kom jo ikke der for 8:30, men da var jo plutselig full pressekorps der oppe. Ja. Og med NRK på slep med mikrofon på hele tiden, og de fløy etter meg hele tiden. Og opp i kirke. Og så var bussen hans, de hadde kjørt feil, så de var en halv time forsinket, da begynte det. Jeg var med en buss med gjester, men det var jo litt på den dagen, så var det masse å gjøre for å få dette på plass. Jeg skulle ha et program og alt mulig, jeg hadde ikke turt å gjøre noe, og så ringte jo pressen oss ned, og jeg hadde ikke tid, så ringte de fra NTB, så sa jeg, nå har jeg snakket med så mange, så dette har jeg virkelig ikke tid til. Nå må du høre her, vi er fra NTB, vi overstyrer alt, opptaket fra kirken,
ja, det skal ikke være noe mer å gi på. Dette må du finne deg I. Dette historisk. Dette på linje med kongebryllup. Mm. Og dette skal I de historiske arkiver. Åh, ja vel. Altså, den tanken hadde ikke jeg tenkt. Da skjønte jeg jo virkelig alvoret hva vi hadde satt I gang. Så det var jo... Ja, det ble litt mye med presset på døra før her også, før jeg skulle gå. For han hadde jo da avtalt med pressen, og jeg skulle kjøre og gå oppover full bil. Og der står pressen på døra og skulle ha litt intervju med oss, så jeg har ikke tid, har ikke tid. Det ble litt sånn. Voldsom pågang den dagen, så, bryllupsdagen, ja. Så bare kvarter før vi skulle I kirken omtrent, så må jeg løpe opp I prestegården og skifte om til bunad. Og ny skjorte på, det ikke lett å få knappen igjen, så måtte jeg hjelpe NRK da, for å få til. Men heldigvis så, så hadde du vært oppe litt før og satt opp fakler utenfor. Ja. Og Så jeg må si, når vi kom opp der, det var en så romantisk stemning rundt denne kirken ute på landet, og selv om det var presse og mye oppbud, så var det, det var veldig magisk, egentlig, det å oppleve da den, når alle da var kommet inn, så var det helt rolig på tun utenfor kirken, og plutselig så sto vi foran den begivenheten som vi jo hadde sett frem til så lenge, så følte vi virkelig at det var en opplevelse som vi ikke kunne drømt om, altså, skulle vi... Vi kunne ikke funnet på noe bedre. Så, og da når organisten spilte opp og kom inn, så ja, det var stappfull kirke, og det hadde vi jo ikke drømt om. Folk som sa at de ikke skulle komme, de hadde jo kommet likevel. Så, nei, det var ja, jeg var litt satt ut egentlig. Ja, det ble litt voldelig når kirketjeneren sa du må vente litt, så hun på klokken, så sa jeg nå skal jeg gi beskjed til organisten så ga han beskjed, og så åpnet hun døren, og da tenkte jeg, nå, og da kokte det. For det jeg begynte å tenke på, har jeg nok mat, har jeg nok å drikke? Det typisk han som jobber I det faget, som tenker på sånn, det bekymret sånn. Ikke meg. Mens jeg går oppover kirkegården, det var det ene som gikk I hodet, gikk helt vild rundt. Vi hadde vært på kjøkkenet og laget mat I 100, vet du, med alle disse reporterne fra hele Østlandet rundt meg, så det var litt sånn kaotisk, for å si det pent. Så... Så, men det var veldig hyggelig å kunne gå der oppe da I mørket og sette opp lysfakler på utsiden, sånne små gjennomsiktige glasskupler med lys I, var helt da, og pynte inn I kirken. Da fant jeg ut at dette gledet etter meg veldig til, men så kom han aldri, så jeg ble litt nervøs. Ja. Neida, men det var en utrolig følelse av alt mulig på en gang. Det ble det, men heldigvis det romantiske og det... Nærheten til det vi skulle gjøre, det var også til stede på en måte, for jeg veldig glad for at det ble på landet, at det ga en liksom mer rolig atmosfære, selv om det var litt ståkete med mennesker og sånn, så ble det noe helt eget.